Ekeberg-restauranten har eksistert siden 1916 og ligger praktfullt til med utsikt utover Oslofjorden. Det populære funkisbygget er fredet og har etter oppussingen bevart den klassiske stilen i en ny og moderne drakt. Menyen er også en blanding av det moderne og det klassiske, og råvarene er avgjørende for hva som tilbys. Ekeberg-restauranten omfatter flere restauranter, en bar, konferanse- og møterom, selskaps- og bryllupslokaler, samt en praktfull veranda i annen etasje. Vi ønsker velkommen til en minneverdig opplevelse.